Bruker du også renseservietter hver dag? Så mye avfall. Prøv Garnier Micellær rensevann. Nå med gjenbrukbare bomullspads. Micellær fungerer som en magnet. Den fjerner smuss og urenheter og all synlig sminke. Uten daglig avfall fra bomullspads. Bare ren hud hver dag. Micellær rensevann. Nå med gjenbrukbare bomullspads. Fra Garnier, naturligvis.